Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Med noen flotte bilder over Oslo, så tar vi turen litt lengre øst, nærmere bestemt Rælingen. Hjertelig velkommen til en ny utgave av Neste Generasjon Håndball. Og i dagens episode så tar vi for oss veien til Spektrum. Vi snakker junior-NM i håndball, og ikke minst kampen mellom Rælingen og Sola. Hjertelig velkommen skal dere være. Det bare å glede seg. Den første av totalt to kamper i semifinalen. Vi har tatt en prat med Sola-spilleren Line Ellertsen. Line, dette Sola-laget skal nå ut i en semifinal mot Rælingen. Hva tenker du om det? Jeg gleder meg. Vi har et godt lag, og jeg tror dette kan bli en spennende kamp. Hvordan har oppladningen vært for dere? Det har vært bra. Vi har spilt tre kamper, og vi har klart å vunne de ganske greit. Så nå blir det litt tøffere motstand, og det blir kjekt. Hva tenker du om dette Rælingen-laget da? Nei, jeg kjenner de fleste spillerne, og det jo gode spillere, så det et tøft lag. Hva tenker du om denne første kampen da? Dere har bortebane, hva betyr det? Det at det første kampen jo grunnlaget, så det vi håper på å få et lite forsprang. Det at det bortebane tror jeg egentlig vi driter i, det er håndball uansett. En spennende første kamp da, mellom Sola og Rælingen, og det Rælingen som har fordelen av hjemmebane i en relativt ny arena. Vi har tatt en prat med en spent trener, Jan Fredrik Eikå. NM semifinale, hva betyr det? Det betyr mye det. Mye for jentene, mye for klubben. Vi har jobbet hardt for det, og dette en arena som jentene ønsker å lykkes på. Hvor mye betyr et NM da, som med tanke på utvikling av spillere og det steget på stigen fremover det er? Altså, Rælingen ønsker å være en klubb hvor jenter skal utvikle seg til å bli elitespillere, og det å da spille NM junior og nå en semifinale, det betyr mye både for klubben og for jentene og for det miljøet som vi ønsker å utvikle her på Rælingen. Dere har hjemmebane nå i første kamp. Er det noe som kan utgjøre den lille forskjellen da, i denne viktige første kampen? Ja, vi ønsker i hvert fall å ta med oss et godt resultat herfra og dra til Sola og håpe å ha noen mål å gå på der. Det alltid en fordel. Spillerne, de entrer banen og gjør seg klare for kamp. Det altså Rælingen som har hjemmebanen som nevnt. Men før vi tar kampen, så har vi tatt en prat med Maria Hjertner. Hei, jeg heter Maria Hjertner. Jeg 21 år. Jeg kommer fra Trondheim og spiller for Larvik Håndballklubb. Det største jeg har vært med på, det må være å ta sølv i grunneligaen og være med å spille mesterskap på juniorlandslaget. Det må være Nora Mørk. Hun er jo, vi spiller på samme posisjon, og hun er jo helt rå i sin, som på høyrebekken der, og skårer masse mål og har det bra overblikket, så det må være mitt forbilde. Det familien min, og kjæresten min, og vennene mine. Det betyr ren og sunn idrett, gode verdier og sunne holdninger, som jeg synes er veldig viktig i all idrett. Og være og spille noen A-landskamper for Norge, og gjøre det bra og vinne serien. Både hjemme her og kanskje utenfor en dag. Maria Hjertner, ikke bare er hun på rekruttlandslaget, men hun er også et spennende talent for fremtiden. Ikke minst så har hun gode minner fra junior-NM i fjor. Sammen med Byåsen-laget sitt gikk hun faktisk helt til topp og tok et NM-junior-gull altså, mot Offsal under finalen i Spektrum i fjor. Stortalentet har faktisk tatt turen nå fra Byåsen og spiller for Larvik i Grundy-ligaen.
denne sesongen, og ja, har gjort det bra der. Ja, når vi kommer inn i kampen her, så ser vi at det er begge lag sliter med å score helt i starten, men det er nå Sola og nummer 6 som tar det første målet i denne semifinalen. Vilde Nord der for de sortkledde. Ja, nydelig redusering av Rælingen. 1-1 relativt tidlig i kampen da. Det var et pent skudd det. Det var Rælingen som åpnet best. Ja, det spillet satt ganske bra der. Anniken Wollick som satte inn 6-3-målet da, og en tidlig 3-målsledelse til Rælingen. Ja, men Sola ville det annerledes selvfølgelig. De har begynt med opphentingen sin, og de reduserte der til 7-9. Men Rælingen rett opp og stikker ytterligere 3 mål fra igjen altså. Men Sola ga ikke slipp på Rælingen og hentet sakte men sikkert inn den tidlige ledelsen til Rælingen. Ja, vi så nummer 6 igjen altså. Klarte å redusere til 12-11, og nå er faktisk Sola som har tatt føringen i kampen når det nærmer seg pause. Kristiane Knudsen da satte inn det siste målet før pause for Sola-laget. Til slutt stod det altså 13-12 til Sola i det pausesignalet gikk. Vi skal være med Rælingen inn i garderoben, men før vi hører litt hva som blir sagt der inne, så skal vi ta for oss et veldig viktig tema i norsk idrett, integrering og inkludering. Norsk idrett er kanskje en av de aller viktigste arenaene for å møtes og bli kjent på tvers, uavhengig av bakgrunn. Og det er vi innmari stolte av, det arbeidet tar vi veldig på alvor. Så vi sier jo at altså, det norsk idrettsvisjon er jo idrettsglede for alle. Og jeg tenker jo at nettopp det er jo det som motiverer veldig mange av oss for å gjøre den jobben som vi gjør. Og jeg tenker at noe av det som idretten er god på, uansett om du er på høyt nivå eller lavt nivå, eller om du spiller lokalt med vennene dine, eller om du er en av verdens beste utøvere, så sier vi det at visjonen vår, det er idrettsglede for alle. Å få med jenter med innvandrerbakgrunn inn i idretten er et av områdene Norges håndballforbund synes er spesielt viktig, og en utfordring de absolutt tar på alvor. Et fokus på integrering står sentralt i tillegg til arbeid med inkludering av de gruppene i samfunnet hvor nettopp håndball kan ha en positiv effekt på livet. Når det gjelder utviklingshemmede, så har vi også et spesielt tilbud som er tilpasset gruppa. Når det gjelder andre funksjonshemminger, så har vi jo den rullestolhåndbarn som er i gang, som går mer på fysiske funksjonshemminger. Men når det gjelder hørselshemmede og synshemmede og litt, sånn, litt protese kanskje, så prøver vi så lenge det er mulig å ha dem inkludert på ordinære lag. Og da bruker vi litt dispensasjonsreglement, og for, sånn, om du er litt overåret der, så kan du spille sånn at det tilpasser ditt nivå. Og i forhold til hørsel og syn, så er det ganske vanlig at de deltar i ordinære aktiviteter. Og det er vi jo veldig, veldig glad for, at vi har fått tilpasset det. Norsk idrett er faktisk ganske enestående når det kommer til inkludering av alle samfunnsgrupper, noe Idrettsforbundet selvfølgelig er stolt av. Norsk idrett har jo nå tatt ansvaret for Special Olympics og den delen av idretten. Og det er vi utrolig stolte av, for vi har samlet hele idrettsfamilien i én og samme organisasjon. Og vi er faktisk det eneste landet i verden som har gjort det. Men det er jo bare enda et bevis på at når vi sier idrettsglede for alle, så mener vi idrettsglede for alle, og skal alle med, uansett. For et lag som ligger under, så er det viktig å få nullstilt seg i pausen. Ja, men jeg føler sånn, og så føler jeg liksom humøret vårt faller skikkelig nå. Jeg føler at det er skikkelig sånn dårlig vibe her. Bjørn, der ser vi finale. Opp i ringa! Andre omgangen, den er i gang, og som vi så da før pause, så var det Sola som ledet med et mål, og de går raskt opp i en 2-målsledelse, Magnus, og det er kanskje litt dårlig nytt for Rælingen. Ja, målforskjell er definitivt noe man må passe på her. Line Eilertsen, en strålende start på den andre omgangen med 2 raske der. Hun spiller jo faktisk på landslaget for LK98 da, de som er født i 98-årgangen. Skal jo blant annet da møte Ungarn 26. november i Bergen.
Ja, et nydelig innspill til strek som gjorde at Rælingen reduserte litt. Der ble det en liten straffe, litt ureglementert spill der. Og den selvfølgelig utnytter Sola til det fulle og tar nå en 4-måls ledelse. Kristiane Knudsen da, som var kontant med den straffa. Igjen, Line Ellersen da. En fantastisk kamp fra det store talentet. Ja, vi så jo og hørte jo at jentene kanskje ikke hadde den største selvtilliten i pausen, og vi så jo hele kampen her, Magnus, at det var Sola som i utgangspunktet styrte spillet. Det var det. Sola hadde definitivt initiativet i andre omgang, men Rælingen, de ga ikke helt slipp, men de fikk jo en trøkk gang på gang, sånn som vi ser her. Kjedelig der for målvakt Vilde Byberg Smedstad, som da først tar den ballen, men har ikke så mye å stille opp på det andre skuddet. En siste mulighet for Rælingen, den går ikke i. Det betyr at Sola vinner med 6 mål. Ikke et godt utgangspunkt for Rælingen for returoppgjøret. Line Ellersen, det blir seier til Sola. Fortell litt om hvordan du opplevde dette her. Det var jo en slitseier helt slutten, og det er jo kjekt, fordi vi har jo en kamp til, og greit å ha et par mål på seg. Nå ble det 6 mål, så det er viktig. Bestemannspremie, men det er vel seieren som betyr mest? Ja, absolutt. Det er kjekt å bli bestemann, men det er jo sinnssykt mye kjekkere å vinne. Vi skal følge junior-NM i håndball videre vi, men neste generasjon håndball tar en aldri så liten pause. Neste uke er det klart for bandy og badminton på gjensyn. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.